Hei, det her Jørn Inar for SM Disc Golf, og jeg sitter her klar til å kommentere Oslo Open 2017, runde 2, sammen med ingen ringere enn Espen Frisby Møkkeleid. Tilbake igjen. Ja, back in black. Og vi har hatt en bra første runde, litt bløt, underholdende, og vi går inn I runde 2 med fortsatt litt bløt. Mm-hmm. Og ja, jeg vil si et veldig spennende felt. Vi har Peter Lunde, som han så I featurecarden. Det samme gjorde vi også med Øyvind Jarnes. Med oss har vi fått Knut Håland, den neste generasjonen Håland. Snakket mye under I sted. Ja. Ståle, Stai, Hakstad og Kasper, Skovly. Gjengen her har en utfordrende obelagt stående discgolfpark foran seg. Og vi starter knallhardt på hull 1. Espen, kan ikke si litt om hullet? Hullet I seg selv det er nydelsen av familien. Ganske tøft, det mye OB. Blind OB fra 10 på venstre side, som gjør det litt tricky. Ståle gjør jo det som han god på her, å kjøre en sidearm. Nå snakket jeg litt for tidlig kanskje, men han pleier å være ganske trygg på det der. Og får et tøft tredjekast veldig tidlig på tiden. Håland, han tør å være tøff på høyre sida ved Oben der sånn, for vi håper han skipper safe. Det gjør han. Mm-hmm. Det litt av nøkkelen her, at man må tørre. Der har jeg gått Jarnes, etter min mening, han vel for brei der. Men, ser ikke ut som kommer tilbake. Likevel så det litt av linja å gå over Oben på høyre side for å komme seg trygg. Forventer å se hele gjengen her gå forholdsvis aggressiv ut. Kanskje myntak av Ståle som har vært med I gamet lenge. Ja. Men gjennomsnittsalderen her blir jo kraftig trekt ned av ja, tre tidligere juniorer. Ja, så vel Knut bare 13 år eller noe, ikke det? det kan være. Neida. Nei, det er kult å se disse unge gutta som oppe der nå. Mm. Jarnes jo ikke gamle fyren han heller, om man kan si det på den måten. Det veldig sant. I det vi så Peter gå OB for andre runden på da. Ja. Og nå skal det også sies at nå går disse gutta inn I andre runden sin I dag. Mm. To runder på en dag hadde vi første dagen der, og det ganske tøft på den leaten her, tør jeg påstå. Mange kilometer som både skal kastes og gås. Det blir jo totalt sett så blir det en 7-8 timer med golf. Mm. Og det ikke bare mentalt. Nei, I hvert fall ikke her der det, man må være on point hele tiden. Det ikke noen hull man kan slappe på og nyte en enkel birdie. Nei. Så blir det en lang dag for disse fantastiske spotterne våre som vi ser ut på her også. Mm. Viser det grønne flagget der, så de skal ha en stor ære for at turneringen ble gjennomført sånn han ble. Absolutt. Det var rett og slett. Man følte at det var en profesjonalitet man, når man kom ut på banen der, og det var frivillige som spotta og pratet litt. Og, ikke minst for oss som litt lenger ned på resultatlisten. Det var godt å høre at vi var ikke den første som man hadde kastet ut, hverken her eller der. Så det godt. Nei. Så ser man, Peter ligger på en veldig tricky spot der. Der nok kurven mer eller mindre blind for han, vil jeg tro. Mm. Så det egentlig å legge seg opp. Håland... Så jeg ikke noe som skjedde med disken hans der. Ja, den tror jeg nok gikk ganske langt, mest sannsynlig. Ja, Øyvind gjør det smarte. Fornuftig på det tidspunktet han I der. Mm. Det egentlig... Øyvind... Det... Konsentrasjonssikt. Det må det være. Øyvind jo en spiller som veldig on point med puttene sine, så han så litt det I første runde når han nærmet seg... Siste hullet så begynte det å bli litt missing, så det kan være at han følte han var litt... Ja. Han var ikke helt der han skulle være, og da det smartere å bare safe det inn. Personlig så liker jeg noen ganger å gå for de der egentlig for å teste meg selv litt, og egentlig så får du en indikasjon på hvor du hen I spillet, og mentalt sett ikke minst. Men det som du sier, hvis jeg har gått på noen blemmer I første runden, så har han kanskje allerede begynt å tenke litt for mye noen ganger. Mhm. I det vi ser Knut Ripper av gårde ja, har hatt en veldig bra sesong I junior og tok siste endsen sin også I Open for å teste egne ferdigheter Jevnt over bogis på hele gruppa her ja, ikke en enkel starthull ikke et enkelt andre hull heller hull 2
et av de man kan kalle det signaturhullene på Stålen, så i hvert fall et av de som har vært med aller, aller lengst. Absolutt. 109 meter, man snakker om i gamle dager, kunne man kjøre en anheis inn mot kurv og rett frem i hele tatt, men nå ser det mye skog. Det... Og den høye heiseren som Ståle ser ut til å demonstrere her, det den som sørger for at man kommer nærmest kurv. For å si sånn, den T-padden der har vært der lengre enn alderen til fire av de gruppa der, sånn. I det vi ser, vakkert. Det der det er deilig å se når den kommer ut etter et par sekunders treskjul. Ja, det blir en sånn liten blindzone der som man ikke får med seg. Der fikk Jarnes også disken sin, så som du sier, det ganske deilig å se den komme ned ved kurven der. Absolutt. Øyvind justerer seg godt fra, fra runde 1 da han gikk litt kort. Mens Kasper har jo meter så det holder, men han brukte jo alle meterne i høyden. I høyde og rundt. Ja. Så hvis man ikke har helt kraften til å gå rundt her, sånn, så er det også mulig å gå rett frem, mye tightere selvfølgelig. Eller legge seg bare oppå, men gutta her har ikke noe problem med lengde. Det vi ser, Ståle skipper av toppen. Han er sterk på de hoppeputta der, så at han er i nærheten, det er ikke noe overraskelse der. Nei. Kasper lover å få en birdieputte, gjorde han ikke det? Han gjorde det, det gjorde Peter også. Ja, han var litt på den siden der og kanten første runden nå, da gikk det som regel i. Nå spratt den ut. Det blir spennende å se om det, om man affekteres av det eller ikke. Så to birdies til Langevågen der, altså. Mm. Det er et sterkt discgolfmiljø i Langevågen nå. Det er et godt nivå av det de henter ut derifra. Absolutt, og Knut, sønn til Norgesmester fra 2015, Jostein Håland, viser takter som er veldig spennende for fremtiden. Vi har jo tre Norgescup-vinnere derfra. Mm. Det er jo Daniel Myrussen og Håland og Jarnes. Pluss kongepokal til Åland, da. Så er det godt nivå der. Det vil absolutt, absolutt si. I det vi ser Jarnes sette den, og legger seg da opp sammen med Ståle, som ja, enn så lenge leder turneringen. Hull 3, vi snakker om det i runde 1, det ser ut som en ganske enkelt hull. Mando til venstre for Masta, 90 meter, kommer frem med en fairway driver eller en midrange. Ja, så det mye rart der fra feature card. Så man skal ikke se bort fra at man kommer til å se litt forskjellig nå i det her rundt nå. Ja, det var den her, fint kast. Ikke fra Knut, han legger seg godt innenfor for sikken. Får vi se om Øyvind gjør det samme, det ser sånn ut, litt bredere, men ligger også... Han justerte den, for han traff Masta forrige runde. Mm. Så det er fint. So far, so good, men du ser... Ståle inne i bursen der. Mm, fade av litt tidlig. Litt lavt fra Kasper, men har retningen, men ender der på en 15 meter, cirka, ja. Så en langputt. Går man for langt her også, så er det ganske langt ned på baksiden, og da blir det mer en kamp for par. Ja, og så begynner det å bli litt tett der nede med litt trær og busker der også. Mm. Så får Ståle en liten touch på en busk opp der, men den gjorde vel ikke så mye. Så ikke sånn ut. Så, ikke helt on point. Det vi ser Peter fra Circle's Edge sette den. Putting er veldig viktig. Er det et sted man skal ha fokus på trening, tenker jeg, så er putting et av de viktigste. Det er som jeg ofte sier, det er det letteste å lære bort, men det vanskeligste å lære. Ja, helt sant. Krever ekstremt mye tid. Det vi nok ser Langevåg-gjengen gjør det de gjorde på hull 2, og setter to forholdsvis enkle birdie om. Det var plankekjøring det der. Ja. Og Ståle også. Det er jo Ståle sin første Norgescup i 2017. Måtte dessverre stå over Skien Open grunnet studiet. Når han er ferdig med studiene, så
fullt tilbake. Ja, vakkert. Vi så et par, hvis vi ikke har sett runde 1 fra Oslo Open 2017, så anbefaler jeg, der det en fantastisk dans av Peter Lunde som alle bør få med seg. Ja, han... Peter Chicken Wing. Det her den snakker om kylling. Det her et, et hull som det kan lønne seg å være kylling på. Bare 80 meter. Jeg vil se de fleste går en anheiser, litt bredt. Kanskje en forehand eller to. Men det man absolutt ikke vil gjøre her, det å gå for langt. Og det rett og slett fordi at forbi kurven her, en meter halvannen, så det ja, en høydeforskjell på 10 meter forholdsvis rett ned. Ja, den brutal. Ned der vil man ikke. Så blir du liggende I bakken der, så det vanskelig å finne en stands opp, for der det gjørmete. Mm. Så, men dette Veldig pen drive fra Petter. Den så kjempebra ut, ja. Får vi en liten forehand, ikke noen fleks, bare rett frem med noe årsabilt. Den ligger på Circle's Edge, 11 meter, cirka. Ja, det en testerputt. Så får vi se om den legges opp eller ikke. Kasper slipper den tidlig. Kan være litt nerva om å være på litt off I starten av runden. Oi. Det ikke det enkleste kastet heller. Overrasket meg at han gikk for en sidearm akkurat der egentlig. Airball den forbi. Får håpe den ruller inn igjen og ikke ned, for da snakker vi nok en dobbelt, I verste fall triple bogey. Han rønna den, ja. Det ganske tøft. Mm. Du ser, det lett å bli feig. Ja, men det skal sies, det var ikke et innspill fra Jarnes, så kudos til Kohonasen til Jarnes. Absolutt. I tilfellet her, om det lov til å si selvfølgelig. Og så har du Håland også, han litt junior der, altså han går for den likevel. Ja. En liten beklagelse der fra SM Disc Golf. I det vi ser driven til... Ståle på nytt. Kun Peter som satte birdieputten. Kasper endte med en dobbelt bogey. Og en enkel par på resten av feltet. Det her beistet under Oslo Open. 268 meter. OB overalt. Par 5. Fortell litt om det hullet her, det en morsom tur. Ja, det begynte vel egentlig med en liten tanke om å lage en super layout av noe, og da begynte vi en gang I tiden å tenke på å slå sammen noen hull, og dette var jo ett av dem. Vi har aldri finnet ordentlig anledning å teste det, det gjorde vi på pargolfen I fjor, så på statistikk, da hadde vi det som par 4, riktig nok, under pargolfen, men vi så at det ble for tøft. Selv bestshotten på pargolfen så snittet det over 5. Så her det liksom oben I starten der, så tanken, det vel 120-130 meter til den borteste pinnen, så man kan få en god belønning av å riske litt her, men du må ha litt, jeg vet ikke om det riktig å si det, baller. Ellers kan man legge seg opp som gutta gjør her, men her ligger man egentlig ikke til en birdie-sjans. Du spiller mer for par når du plasserer deg der, tenker jeg da. Ja, og det ikke... Det ikke så dumt det på det her, det mange som går OB, og hvis man skal gå langt, så man mye over OB før man I hele tatt kommer god igjen, og da har man det enda vanskeligere for å berge par. Ja, og som sagt så var selv på bestshotten her, så var snittet over 5, og nå det par 5, så mest sannsynlig så taper du ikke noe tilfeldig med å gå inn med en par her. Nei. Så lang og fin drive fra Peter, som var... Sammens med Ståle gikk en forholdsvis litt halvaggressiv layup, om det lov å si, på første kastet. Man får ikke den kuleste stansen her heller, og det også derfor man ønsker seg lenger opp til bakken til venstre, og da må man også riske litt OB, der står man flatere. Ja, ja det bløtt oppover bakken, og det to dårlige ting igjen om man ligger der. Og så har folk hadde tatt fram paraplyene sine også, så da regner det... nok litt I den nå. Mm. Fint Ståle. Innspill fra Ståle. Ja. Oppskriftsmessig vel kanskje det man kaller det. Ja. Jeg tipper Kasper en Peter det. På en sånn 60-70 meter der, tenker jeg. Ja.
Det ikke så mye annet å gjøre på de opphøyde kurvene enn fra avstand til Jarnes der og legge seg opp. Nei, det gir et ekstra element med høyden, og det ser vi den her ungdommelige dristigheten til Knut som runner den fra 16 meter. Ja, og det og synes jeg fint å se at han ikke lærer av faren sin. Han hadde aldri gjort det der. Sulakongen kjent for sitt... sitt trygge spill, så da... Det en melding til Knut, og det ikke gjør som faren din sier. Nå vet jeg ikke hva mora hans gjør, så kanskje gjør som mora. Så i det vi ser gjengen rydde opp, som vi ser, begynner paraplyen å komme ut. Så, men se litt på flagget over kurven, det ikke mye vind her, det veldig... utypisk stovner som er såpass eksponert for vind som det. Det det. Det pleier alltid å være et drag gjennom der, og må si at det var minimalt under de to første rundene der. Mm. To solide birdies på Øyvind og Ståle, som da går likt med Knut for ledelsen enn så lenge. Ja, jeg må spise meg litt av ordene mine i forhold til plasseringen til Ståle der. Så bra birdie. Absolutt. Vi går inn i parallellhullet til hull 5, hull 6. Mm-hmm. 129 meter, lett nedoverbakke hele turen. Det som tricky her, det kurplassering, og det at man begynner å fade ned til venstre der, så fader man ganske så langt i den nedoverbakken der. Dette et av hullet, altså som noen andre hull her, så skal man tørre å gå på her og spille den med selvtillit, for man må stole på disken, man må opp til høyre. Og gjerne med en liten flex som faller deg helt på slutten, og det er ganske teknisk utfordring kast, for green her såpass rask, så derfor så må du opp til høyre for å få til å ligge ved kurven. Ja, og der ser dere resultatet av den nedoverbakken, rett og slett en OB på Ståle. Og ja, Peter er heldig med den. Det er et mer riktig kast. Og du ser igjen, han er tøff. Ja. Og det er det man må være her. Ja, det lønner seg her også hvis man står på disken, som du sier. Der har du kastet, tror jeg. Hvis han får noe flyt der. Det gjør han. Der, ja. Og der ser du hvor marginalt man må være på OB-linja på slutten her. Ja. Ja, den så ut som den kom til å gå... akkurat god, også i stedet som seiler han godt inn mot kurven og ligger nok på Circus Edge, vil jeg tro det. Veldig bra kastet. Der har vi lille Herman i bakgrunnen også. Ute og skue på de store gutta. Ja. Junioren fra Ekeberg. Bare 8 år gammel. Ståle er alltid i nærheten på de putta der. Ja. Det er ikke noe man forventer å sette, men... når man i nærheten av kurv på hvert kast, så plutselig så går den i, og da blir det en god bonus fra 20 meter da, i tilfellet der. Man senker ikke sin egen selvtillit med å bomme de fra 20 meter, da er man stort sett, da er man fornøyd med å treffe kurv. Ja. Og det er heller med på å gjøre det motsatt og øke selvtilliten din. Absolutt. God birdie av Kasper også. Ståle hadde en OB der, han stemmer det. Som gjorde at det ble en bogey på, ja. På han. Det ikke så mye annet å gjøre da. Ser som Kasper har justert puttestilen sin litt i vinter. Mm-hmm. Mener jeg å huske at han putta litt annerledes. Sikkert en god grunn til det. Ja, det har alltid vært å finpuse litt på putteformen. Så, og et sted man absolutt vil treffe kjetting hvis man først skal putte for både birdie og par og helt tatt, det hull 7. 96 meter, her vil vi nok se en backhand anheiser på de fleste går ut fra. Den så mye ut, men det gjør ikke noe det. En veldig stabil disk. Fade perfekt. Bullseye hit fra hammeringen. Ja, det var ikke noe tull. Nei, kødde ikke rundt Kasper. Vi ser Øyvind kopiere linja, i hvert fall fra runde 1, men litt kortere. Man vil helst nærme her, for det er som du sier, altså, man vil helst i kjettingen, og man vil helst at
kjettingen skal ta til seg disken og lande opp I kurven. Ja. Ja, på putten da, altså. Treffer man metal og den ikke går ned I bøtta, så en rollaway stor sannsynlighet her, altså. Ja. Sirkelkanten på Knut. Her ser det også bra ut. Sånn gøy å snike seg rundt her. Ja, det gjør han. En bullseye hit også på Ståle. Litt tricky her. Noen bjørkekvister som ned der. Jeg tror faktisk jeg hadde vært hadde først skulle bomma, så hadde jeg vært fornøyd med å ikke treffe kurven og hadde bomma der. Ja, ja faktisk. Veldig bra putt av Peter. Peter fortsetter å putte bra. Da blir det tre birdies her på på lead card. Står du fornøyd med den, naturlig nok? Han smiler jo stort sett. Så stort sett en fornøyd fyr, det. Ja, han har jo en fordel som ikke så mange andre spillere har. Da. Han kommer fra Kristiansund, og der har jeg hørt at det nesten ikke snø. Så ja, det ikke noe off-season å snakke om da. Drittvær det, men drittvær gjør man bare til en bedre spiller, vil jeg påstå. Så vi ser hele gjengen unntatt Kasper da på en minus fire. Inn I veldig morsomt par fire, trippelmando, tight fairway med en island green. Det ikke noe man bestiller på menyen så ofte, men det det man får her. Altså, vi innførte et av hullet her som bare med en double mando, men da klarte Roger Nesberg å lande opp på bilveien. Så da ble det triple mando. her det, man ser ofte når den ikke har den OB-en på gangveien, en roller-variant, det ser vi Kasper også her. Det aggressivt spill, den kan fort cut-rolle ned, men den cut-rolle opp. Han treffer autoverne der og kommer ned igjen. Et veldig bra kast. Der ligger Absolutt. Du I høyden og har egentlig full oversikt over greenen der. Da. Ja. Ser ut som Peter legger den litt for tidlig og misser mandoen. Jeg gjorde den første runde også. Så forehand også et det sikreste spillet her kanskje, men det ikke noe birdie. Det så veldig tidlig ut, ja. Ja. Det altså to mandomisser. Så langt. Vi ser Prodiscus-sponsor Øyvind Jarnes. Legger den fint og høyt oppi. Får ikke så mye framdrift på den som han har på. Blitt en litt for stabil lister. Og Knut går flight ut av den. Ja, det fint det der, altså. Akkurat det man trenger. Kanskje litt langt unna for å spille for green der, men ja, han har jo lengden til det. Peter også har lengden på, og det her ser ut som blir en bra linje hvis den går så langt som det ser ut som man skal gjøre. Ja. Det veldig bra. Det ballsy. Det ikke bare å stå på den dropzonen der og gå for green. Nei, I hvert fall når man vet at det ikke noe bailout zone noe sted man går for den. Knut også, jeg hadde ikke forventet noe annet fra unggutten. Nei, igjen. Jeg liker det jeg ser, for det hadde ikke faren hans gjort. Nei. og ligger der med på en birdie putt, rett og slett. Ja, det veldig, veldig bra. Så, Øyvind heiser I den hele turen. Det et langt kast, det 120 meter, 110-120 meter. Så det med Kasper der. Det, jeg så ikke at han lå så tett opp der, men det ja, det holder det der. Akkurat det som skulle til. Det skal være en enkelt innspill for Ståle, som jo kjenner den banen her godt, spilt mye her. Ja. Det har vært litt off på putting og Jarnes de siste gangene her nå. Ja, bra putter fra Kasper. Veldig solid birdie fra Kasper. Fra litt sånn tricky både andre kast og putt egentlig. Absolutt, det hans tredje birdie på rad, og det veldig bra. Mm. Ja. Peter litt mer all over the basket. Mm. Det vi ser Knut I kurven. Så det en... Det et veldig krevende hull. Ikke så krevende som hull 6, som den par 5, men...
krävs sina två goda kast och en god putt för att hämta någon birdie. Det är ganska mycket press på första driven där för det som sagt det gör största delen av hullet. Och du ska träffa perfekt igenom gapen och med en roller så är det mycket risiko där allikevel. Det är det absolut. I det vi ser Kasper sätta den från 10 meter. Mm. Naturligt nog gott för den. Som du säger tre birdie på rad och gör gott efter en lite kedlig dubbelbåge där på hull 4. Ja. Da vi på siste hull I front nine. Et hull som nok spiller en 15-20 meter lengre enn de oppmålte 75 meterne. Rett og slett begynner det ganske bratt oppå her. Mye plass på venstre siden, men det en gap der rett frem som alle ser på. Og Kasper ser ut til å finne også. Finner han kurven? Uh-huh. Oi, oi, oi. Han går langt, rett og slett, og det fort gjort der... I hvert fall når man har den vinkelen her, og Knut også, veldig bra. Det tror jeg ganske bra, faktisk. Du ser den slapp seg opp litt, den til Knut, og den tror jeg nok ligger nesten under. Mm. Og Jarnes vel ikke så langt unna han heller. Han legger ganske mye kraft inn her, altså, man skulle ikke tro det, men det 10 meters høydeforskjell her. Mm. I følge disse geofolka som har målt opp det her, så da får vi stole på at det riktig. og da må man legge litt kraft I det, som jeg har sagt før, det sånn, passerer du bakketoppen der og ikke kraften på disken har begynt å gå ut, så fyker man fort forbi, ja. Langt forbi også. Og her er det ikke så mye annet å gjøre enn å prøve å pitche seg ut og fram. Får vi se hvordan Kasper rente opp der, om det ble veldig langt. Mhm. Så gutta vil I hvert fall putte ut førn, så det vel kanskje en liten indikasjon. Ja, på at det gikk sykke. Det var ikke så ille, egentlig. Nei, ligger på en 12 meter. Ja, og chainer ut. Hadde vært veldig innenfor for unggutten fra Amar å få til den. Absolutt. Tre på rappen, fire på rappen. Oi, oi, oi. Da fikk jeg nesten en igjen, da. Setter den, ikke noe problem. Nok litt skuffet etter det som en veldig bra linje, men når man har såpass mye kraft som Kasper har, så er det lett å gå litt for langt på sånne hull. Kraft og lange armer. Ikke sant. Da sier vi takk for følge I front nine av Oslo Open. I det vi ser Jarnes flørte med kanten på kurven nok en gang. Plutselig vi tilbake med back nine. Ny god kasting. For dere som ikke har gjort det allerede, gå inn på Patreon til SM Disc Golf. Støtt, jeg vil si, Europas beste disc golf-dekning. Absolutt. Så, ikke noe å tenke på. Mens dere venter på back nine, gå og gjør det nå. Nå. Hei så lenge.